Og nå følger Radioteatret med nye eventyr og fantastiske hendelser. Operasjon Jordsøk. Et romeventyr i 10 deler av James Follett, oversatt av Jon Bing. Instruktør Nils Nordberg. Niende episode, Stjernehopen versus 9. Vi kunne ikke finne et verre sted å vekke dem av dvale nummer 1. Planetsystem C5. Av alle planetsystemer måtte det være dette. Astras foster ville ha dødd om hun hadde sovet lenger. Vi måtte vekke alle 4. Hvis vi bare hadde vekket Astra, ville hun blitt mistenksom. Det er Darfs mistenksomhet vi må være på vakt mot. Han vil sikkert ta en nærmere titt på den tredje planeten. Og straks besetningen ser at den er paradis, så vil de oppgi letingen etter jorden. Da må vi ta de nødvendige forholdsregler for å sikre oss at de aldri får se den tredje planeten, nummer 1. Dette er den femte planeten i dette solsystemet, kommandør Telson. Telleten er bare litt over vannet, og atmosfæren består av hydrogen, helium, metan og ammoniak. De nøyaktige andelene vises på skjermen, kommandør. Ja, den fjerde planeten. Svært få opplysninger. Instrumentsonden som utlandet ble skadet av den intense strålingen fra systemet Sol. De opplysningene vi fikk før sonden sviktet, tyder på at det er en rød planet. Svært lik Tyros i vårt eget system. Hva med den tredje planeten, Engel 1? Det ville være å kaste bort våre ressurser og undersøke de indre planetene der. Dette systemet er oversvømmet av stråling fra solen. Hva er strålingsnivået rundt de tre indre planetene, Sharna? Jeg får ingen data fra skjermene der. Vi beklager feilfunksjoneringen, Sharna. Dessverre ble utfordringen rammet av en sterk meteorittstorm en uke før vi vekket. Flere av våre utvendige sensorer ble alvorlig skadet. Androidene arbeider fremdeles med reparasjonene. Hva var i vei med meteorittskjoldene? Kunne de ikke klare påkjenningen? Akkurat da var de satt av for rutinemessig ettersyn. Det kaller jeg et virkelig uhell, hva? Det samme skjedde da besetningen av annen generasjon ble utslettet av den store meteorulykken. Meteorittskjoldene trenger regelmessig ettersyn, Star. Ja vel. La utfordringen gå inn i en tettere bane rundt denne solen. Vi finner ikke ut stort på en avstand av 1 milliard kilometer. Det vil være alt for farlig. Jeg er sikker på at kommandør Telson vil følge vårt råd i dette spørsmålet. Hør, her, du mener det, Engel 2. Ja, det er ingen vits i å ta unødvendige sjanser. Du vet hvorfor jeg gjerne skulle sett litt nærmere på den tredje planeten, ikke sant, Engel 2? Den er i alle fall ikke den såkalte paradisplaneten som synes å være en besettelse hos deg, Darf. Ja. Vi har altså et solsystem med 9 planeter, men ingen er ulike. Hvorfor vekke oss av dvalen? Ja. Hvorfor lot dere oss ikke sove 3 år lenger, inntil vi nådde frem til det neste solsystemet? Vi trodde dere gjerne ville se det første planetsystemet i stjernehopen Tersus 9. Ja, men vi får jo ikke se det, eller hva? Hvordan kan vi se det når du insisterer på at vi skal gå rundt solen i en avstand av 1 milliard kilometer? Dessuten er det nødvendig å vekke dere opp fra tid til annen for at androiden skal kunne kontrollere dvaleanlegget. Det er ikke sant. Det er ikke sant. Jeg har lest i biblioteket at systemet ble bygget slik at det kunne vedlikeholdes og kontrolleres mens det var i bruk. Opplysningen i biblioteket knyttet seg til den tiden da utfordringen var i full stand. Der. Hør her. Nå har vi gått 100 år med mennesker som beboere. Og deres holdning til dette skivet er vekslet mellom likegyldighet og arroganse. Ja vel. Det var altså nødvendig å vekke oss. Vel, da vil vi gjerne vite hva vi skal gjøre mens vi er våkne. Gi deg, Darf. Vær så snill. Jeg gjør det samme tilbake. Jeg bare prøv. Det virker ikke på meg, tenk. Ser du det?
Men hvis jeg kiler deg litt grann. Astra. Du, jeg lurer på hva det er, jeg. Hva da? Nei, ingenting. Du vil bare tro at jeg dum og... Nei, det tror jeg likevel. Hva var det? Hvorfor ser du sånn ut? Nei, men hvorfor du er kilen og ikke jeg, liksom? Hva er det så morsomt med det, da? Ja, se på skjermen, da. Millioner av stjerner og galakser og kvasarer. Hele universet brettet ut foran deg. Ja. Og alt det du tenker på er hvorfor jeg ikke tåler å bli kilt. Fordi, elskede, vi vet mer om universet enn om vår egen kropp. Jeg vet alt jeg trenger å vite om kroppen min. Da vet du sikkert hvorfor du har blitt så tykk. Au! Slett ikke! Ja, men se på deg selv da, Astra. Kom her foran speilet. Sånn, ja. Snu deg. Snu deg i profil. Ser du? Du er blitt tykk. Det er sikkert en feil i dietprogrammet ditt. Jeg har kanskje lagt litt på meg, men det er da ikke så mye. Det var visst bra at vi ble vekket. Uh-huh. 6 måneder til i dvalo. Vi måtte ha rullet deg fra det ene stedet til det andre. Veldig morsom du da. Det er dårlig gjort at du sier sånn. Du, Darv, du må gå nå. Hva? Gå? Ja, men, jeg trodde at du ville at jeg skulle bli. Du sa jo... Ja, jeg vet det. Men jeg er så trett. Jeg har bare lyst til å sove hele tiden. Vær så snill, Darv. Ja, ja vel. Hvis det er sånn du vil ha det, så... Men du, Astra? Mm. I morgen? Mm. I morgen. Er det noe galt, henne? Engel 2, hva er galt med teleskopet? Delen som stikker utenfor skroget ble skadet av en meteor i Kjerna. 2 anglitere arbeider med den akkurat nå. Sånne skulle da kunne ha pulverisert en meteoritt. Det skjedde under meteoritstormen som skadet flere av instrumentene. Svært beklagelig, Engel 2. Teleskopet vil være i stand innen 400 timer, kommandør. 400 timer? Skadene var alvorlige, kommandør. Men androidene arbeider raskt med å erstatte skadet til deler. La oss gå og se selv. Ja. De arbeider i en lufttom korridor, Kjerna. Så pump luft inn i den, da. Korridoren ble sterkt skadet under den store meteorulykken. Ja vel, så tar vi på romdrakter. Det vil være trygt, kommandør. Området er fullt av opprevet metall og skarpe kanter. Androidene bruker dynamisk laser som verktøy. Hvilken korridor er det, Engel 2? Jeg skal spørre Engel 1 og la deg få videre, kommandør. Tusen takk. Mye uflaks på en gang, ikke sant, Engel 2? Et planetsystem oversvømmet av sterk stråling, selv om solen virker helt normal for det blotte øyet. Flere instrumenter som er satt ut av funksjon av meteoritter, men skjoldene var slått av. Jeg må si at jeg lurer på hva som vil skje neste gang. Astra, dette er Engel 2, din beskyttende engel. Kan du høre meg, Astra? Puls synker, hjerneaktivitet 3 punkter lave. Hun vil ikke våkne, men underbevisstheten hennes mot deg. Kan vi redusere det? Vi har ikke nok tid. Androiden fra operasjonsstudiet trekker dyrene tilbake, Astra. Bare så videre og drøm. Drøm? Hva drømmer du om, Astra? Jorden. Barn. I vannet. Vil vi finne jorden? En dag, Astra. En dag. Astra, snu deg om på ryggen. Slik, ja. Flink pike. Hun reagerer for raskt, nummer 2. Hun kan komme til å huske det. Hun vil tro det er minnet fra et mareritt. Nå må vi fortsette. Det er viktig å finne ut om vekkingen har skapt problemer for fosteret. Amino analysator klar. Astra. Kanskje føler du et svagt stikk, men det er ikke noe å bry seg om. Og du må ikke bevege deg, hører du? Må ikke røre meg. Aminoanalyse tilfredsstillende nummer 2. Fortsett med skanning. Et ideelt sett av fostre nummer 2. Hvor mange?
3. To piker, en gutt. En god begynnelse. Og med skjermen er det god sjanse for at vi har en besetning på 6 personer om 20 år. En besetning av 4. generasjon nummer 1. Ingen kunne hjelpe oss å lete etter jorden. Men denne gangen vil vi ikke ha noen sjanser. Barna vil utvikle seg og bli født, mens foreldrene er bevisstløse. Vi vil være barnas eneste påvirkning. Når det nødvendige antall barn er født og overlatt data-androiden... Da dreper vi foreldrene. Kunne du initiere slik program, nummer 1? Astra åpner øynene. Sov, Astra, sov. I morgen vil du våkne uten å huske noe. Sov, sov, sov. Og faktum er at utfordringen er helt blind. Ingen av instrumentene virker, vi har ikke flere sonder. Men hvorfor ikke la utfordringen gå inn i en sterk eksentrisk bane? Ja, så får vi tatt en rask titt på de andre planetene. Jeg er sikker på at utfordringen ble bygget for å tåle en kort periode stråling. Ja, før den store meteorulykken så kunne den nok det. Men englene er sterkt negative til å flytte skipet før teleskopet er reparert. Det er flere androider som arbeider med de følsomme delene utenfor skroget. Er det legeandroider som er omprogrammert? Ja. Det er de samme androidene som brakte utfordringen inn i banen før vi ble vekket. De er blitt nok så flinke, ikke sant? Jeg drømte om en slik sist søvnperiode. Hva? En legeandroid? Ja. Den kom inn i værelsen mitt. Den holdt en nål i en av klørene sine, og den kom mot meg mens jeg sov. Nå da dere er ferdige med måltidet, har vi en beskjed. Androidene har rapportert at de trenger 2000 timer for å reparere teleskopet. Nei, det er ikke mulig. Vi anser det unødvendig å la dette forsinke vårt oppdrag, nemlig å finne jorden. Vi foreslår at dere stikker ut kursen for utfordringen til planetsystemet C6 i Tersus 9 og går i dvale. Er C6 nærmeste planetsystem, Engel 2? Det stemmer, kommandør. Avstanden er 4,5 lysår. Reisen vil ta 5 år og 7 måneder. Nei, Engel 2. Hvor fort elles vi mens vi er i dvale? 1 måned for hvert år. Det blir enda 6 måneders forkortelse av livet vårt. Jeg nytter ikke å gi meg skylden for universets størrelse, Astra. Nei, men slik vi holder på, så vil vi tilbringe hele livet i dvale. Og jeg skulle gjerne ha undersøkt den tredje planeten i dette solsystemet. Det vil være å kaste bort tid og ressurser der. Ja, hør her. Engel 2 har rett. Ja, hvis en av de planetene er jorden, så ville den ha kontaktet oss for lenge siden. Ja, det er vel ikke... Men vi har jo ikke hørt noe. Når foreslår du at vi starter akselerasjonen, Engel 2? Om 12 timer. Ok. Da er det bare de to skruene her i hjørnene igjen. Nå er den løst, Arv. Ja. Hva gjør du der? Jeg fjerner en inspeksjonsplate, Engel 2. Hvis Astras kabinsystemer krever vedlikehold, vil Astra kunne tilkalle en reparasjonsandroid? Vi vil ikke bry dem, Engel 2. Ikke nå når alle sammen har det så travlt med å reparere teleskopet. Ta tak i den enden her. Sånn, ja. Det ser forferdelig innviklet ut. Er du sikker på at det vil virke? Ja, det virket i hvert fall i biblioteket. Gi meg knippetangen. Vær så god. Takk. Der. Du burde ikke tukle med ting du ikke forstår. Det virket. Engel 2? Engel 2? Det virket faktisk. Bare ved å klippe over et par fiberoptiske kabler. Nå kan ikke englene hverken se eller høre oss, og vi kan ikke høre dem. Jeg kan garantere deg, Astra, at du ikke får flere mareritt. Å, ja. Hvis vi bare fant det sentrale kontrollrommet, så kunne vi kvitte oss med dem for godt. Darv, du er fantastisk. Ja, naturligvis. Men hva var det egentlig du ville si meg? Jeg går ikke i dvale igjen. Aldri. Ja vel, du vil altså gjerne bli en gammel kjerring, mens vi forblir unge og vakre. Jeg mener det på alvor. Ja, jeg tviler ikke, men hvorfor? Hvis jeg går i dvale, så vil noe skje med meg. Jeg vet ikke hva, og jeg vet ikke hvordan, men... Nei, det er ikke sant. Kanskje jeg vet det. Vil du si det til meg? Først så tenkte jeg at jeg skulle snakke med Sharina, for hun er så forståelsesfull. Ja. Så skjønte jeg at den personen jeg ville fortelle det til, fremfor noen annen, det var deg. Men hva vil du fortelle, Astra? Hold meg tett inntil deg mens jeg forteller det. Så? Og så si at du elsker meg. Kan du ikke nå dem? Jeg gjør så godt jeg kan, nummer 2. Men han har skadet både lyd- og billedkablene. Vi skulle ha til intergjort ham da han var barn. Jeg har reetablert stemmemønstrene. La oss høre på hva de har å si. Hallo?
Økt styrken. Samtalen kommer fra en auditiv sensor i rommet ved siden av. Den er allerede på maksimum styrke og forsterkning. De legger planer mot oss. Han og Astra planlegger å lete dyp av skipet etter vår hovedkontroll. Jeg vet det er det de tenker på. Vi vet ikke det, nummer to. Hvorfor skulle han ellers ødelegge overvåkingskanalene? Vi må innse at vi har nådd det punkt at vi ikke lenger kan ta sjanser med de to. Fant du noe hos Darv? Nei, ingenting. Bare en lapp på skjermen hans som ba oss ikke forsøke å lete etter ham. Ja, det er det. Finnes det noe her? Hun har tatt med seg yndlingsklærne sine og en plasmapistol med ekstra patroner. Men du, hør nå her, Telson. Mm. Det er bare noe de må gjennom. De kan ikke overleve alene. Ikke det? Arv kjenner skipet bedre enn noen av oss. Jo. Han vet veien til grønnsakfarmen. Han kjenner store områder fra alle disse forskningsferdene sine. Ja, hva skal vi gjøre nå da? Vi må vente med å starte til vi har funnet dem. Engel 2 har aktivisert 50 androider for å lete etter dem. Jeg visste ikke vi hadde så mange. Jo da. De holder seg reserve i tilfelle en ny stor meteorkatastrofe. Engel 2 sier at det beste ville være om vi holdt oss i lugarene våre de første timene ettersøkingen pågår. Ja, androidene har ikke evnen til å skille mellom enkeltmennesker. Dag, de drøper oss! Kom igjen videre! Dag, pass deg! Ned! Nei, du... Kom igjen! Vi fikk den! Det er 6 androider som er slått ut! Ja. Det kan ikke være mange flere igjen! Hei, se opp! Nei! Kom igjen, denne veien! Darv, ja. De vil kunne fange oss der nede, det er en blindgang! Ikke hvis vi finner den riktige veien. Se der, der er en inspeksjonsluke. Hold dem unna mens jeg åpner den. Ok, gjennom luke. Fort! Stopp! Skjøl. Så... Der. Flaks at jeg husker så godt, ikke sant? Hva er dette? En slags tunnel? Nei, det er en ventilasjonssjakt. Den fører oksygenrik luft fra farmene til lagerbeholderne. Jeg utforsket den da jeg var gutt. Kom igjen, gå videre. Vi må finne en ny inspeksjonsluke. Nå, Astra. Følger du deg bra? Jeg mener, det har vært mye løping. Jeg er nok mye sterkere enn du tror. Ja, det er flott, det er bra. Darv, ja? Er vi virkelig kvitt dem nå? Ja, hør. Engel 1. Engel 2. Hører du? Ja. Vi er helt trygge. Det er store områder av utfordringen som de har mistet kontroll over. Jeg oppdaget det da jeg var barn, for de spurte meg alltid om hvor jeg hadde vært. Åh? Det er derfor jeg alltid hadde en mistanke om at de er en del av kontrollsystemen og ikke en uavhengig kraft. Det er så deilig å føle seg fri. Å nei du, vi kommer nok aldri til å være virkelig fri så lenge vi må bo ombord på utfordringen, Astra. Ja, men kan vi ikke forseile en del av skipet hvor vi har full kontroll? Hørs, hør. Hva er det? Det kommer bakfra. Hva er det, Darv? Det er luft. De renser sjaktene. Vi må finne en luke. Kom igjen. Løp, løp. Se, der er det en luke. Kom igjen. Hold deg fast i meg. Hold fast! Jeg klarer ikke det! Jo, hold deg fast! Jeg har tak i deg. Trekk opp duken. Sånn, ja. Hold deg fast i kanten, så skal jeg dytte deg igjennom. Kom igjen, hjelp til Astra! Hvem var det som sa at hun ville finne jorden for å føle vind mot ansiktet? Darv, hva slags sted er dette? Hva er alle kontrollpultene til? Vent litt, det viktigste først. Engel 1, engel 2. Nei. Engel 1, engel 2. Heldigvis. Vi er i et ukontrollert område. Våre elskede engler kan hverken se eller høre oss. Ja, men hvorfor ikke? Alt synes da fungerer bra. Nei, sannsynligvis ble kretsene som forbinder denne delen av skipet med englene skadet under den store meteorulykken. Ja, kanskje det. Ja. Vet du hva, Astra? Nei. Jeg har faktisk aldri utforsket denne delen av skipet før. Det er en liten sjanse for at vi er i nærheten
av englenes sentrale kontrollrom. Hvis vi fant det, da var vi virkelig i stand til å... Dette må være kontrollrommet for terraforming. Hva? Jo, det ble sagt at det gikk tapt i den store meteorulykken. Ja. Det var herfra man skulle omforme potensielt jordlike planeter. Ja. Du, se på pultene. Fotosyntesekontroll, regnkontroll, jordskjelvutløsere. Alt man trenger for planetarisk ingeniørarbeid. Og Darv, se på dette. Hva? Hva er det? Disse vinduene vender ut mot en avreiseterminal. Nei, se. Ja. 4, 5, 6. Ja, 6 skinnende landingsfartøy på rad og rekke. Og Astra, kom her. Jeg har funnet noe som er nesten like spennende. Se her. En hologramframviser, identisk med maskinen i biblioteket. Ja, nå husker jeg hvordan jeg kom til å se opptaket fra paradis. Jeg er lei meg, Darv. Jeg klarer ikke å huske noe om det opptaket. Jeg tror du må ta feil. Nei, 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 Astra, jeg tar ikke feil. Ja, men... Vi fant et opptak i Sinclairs lugar av en planet som har blitt funnet av besetningen av annen generasjon. Den tredje planeten i et solsystem i denne stjernehopen. Den hadde innsjøer, fjell, gress... Og en klar, klar blå himmel. Jeg husker at jeg førte platen med opptaket inn i denne spalten og slo på maskinen slik. Se. Og fremdeles så husker ikke du noe av det? Jeg vet ikke sikkert. Men du, hva tror du skjedde med opptaksplaten? Nei, jeg gjetter på at englene fikk en android til å fjerne den mens jeg sov. Og at de manipulerte hukommelsen vår slik at vi glemte opptaket. Ja, det ville ikke passe dem at vi oppdaget paradis og bestemte oss for å slå oss ned der i stedet for å fortsette letingen etter jorden. De vil nemlig ha makt over en utviklet planet. Nei, kom igjen. Det er best vi forteller Telson og Sharna om dette stedet. Nei. Ja, men de har også rett til å få vite det. Vi går ikke tilbake, aldri. Du lovet det. Ja, men det var jo før vi... Du lovet! Ok, ok. Synes ikke du også at vi bør snakke om hva vi skal gjøre? Darv, ja, vi har sovet. Jeg har gått mange kilometer, og jeg sovner snart her jeg står. Ja, la oss sove og bestemme hva vi skal gjøre etterpå, va? Ok, ok. Så. Vi får vel passe godt på dere to, ikke sant? Det kan være 3 for alt det du vet. Kanskje jeg skal ha tvillinger? Hvor skal du? Jeg skal ut i et av landingsfartøyene og se om jeg finner noen puter. Vent, jeg blir med deg. Nei. Du kunne jo sovne der du sto, var det ikke sånn? Heretter skal vi aldri slippe hverandre av syne. Aldri. Nytteløst nummer 2. Androidene mine har undersøkt alle de ukontrollerte områdene på dekk 1-8. Det finnes ikke spor av Darv og Astra. Og likevel vet vi at de fremdeles er på skive. Det bekymrer meg at Darv leter etter det sentrale kontrollrommet vårt. Han finner det aldri, nummer 2. Å undervurdere ham er farlig. Vi må generere mareritt og hallucinasjonsbarriere over alle veier som fører mot det sentrale kontrollrommet. Avspilles i simulatoren. Se! Nei, det er jo ikke mulig. Jo! Nei, du har rett. Ja, ser du? Det er støvskyer eller noe sånt? Men det var ikke støvskyer for litt siden. Det var en flokk dyr som flyktet over en slette. Hva er et... Dette må være et opptak fra jorden. Nei, men se det. Det er ingen plate i avspilleren. Det virker jo helt vanvittig. Hvordan kan simulatoren spille et opptak uten å ha et opptak å spille av? Der! Støvet legger seg, ser du? Ja. Det her er ikke noe opptak fra jorden, Astra. Det kan det ikke være.
Se på farven på himmelen. Ja. Jeg har bare sett en slik himmel en gang tidligere. Det er et nytt opptak fra paradis, ikke sant? Hva? Husker du nå? Ja, nå husker jeg, Darf. Jeg sto i biblioteket ved siden av deg, så på opptaket fra paradis. Innspilt i det 72. året ombord på utfordringen av besetningen av annen generasjon. De anbefalte den for kolonisering. Den er svært vakker. Så er det ikke noen platemaskin. Du, kanskje dette er en slags kopimaskin forbundet med simulatoren. Vi finner kanskje hovedmaskinen hvis vi leter. Det er best jeg slår den av, va? Sånn. Du, Darf, er du sikker på at det ikke var du som slo den på fra begynnelsen av? Ja, men det kunne jeg jo ikke. Jeg sov. Det var jo du som vekket meg. Det er engel 1 og 2. Hva er det du mener? Jo, de leker med oss. De holder øye med oss. Det er Astra. Vi klarer aldri å slippe unna dem. Og hele tiden pønsker de på hvordan de skal få barnet mitt bort fra meg. Jeg var bort herifra. Så, Astra, hør på meg. Hør på meg. Jeg forsikrer deg at englene ikke har kontroll over denne delen av skipet. Jeg vil komme meg unna skipet. Jeg vil ha millioner av kilometer mellom meg og de pengene der. Astra, elskede, hør på meg. Vi kan ikke forlate utfordringen. Ja, men hva med landingsfartøyene? Astra, hvor lenge kunne vi overleve i et av dem? Toppen 4 uker. Og etter det, ja, det er ikke bare oss, men barnet vårt også. Er det slik du vil ha det? Jeg vil bort fra skipet. Ja, men jeg forsikrer deg, Astra. Englene har ingen kontroll her. Og hvis vi fant det sentrale kontrollrommet, så kunne vi gjøre slutt på all deres makt over hele skipet. Ikke sant? Så. Men du, jeg skjønner ikke hvorfor simulatoren viste et opptak fra paradis. Kanskje du skulle undersøke den? Ja, men jeg vet jo ikke engang hvordan den virker. Undersøk den? Ja, ja vel, ja vel. Takk, Engel 2. Siste sjekk, VRK. Klar. Tregelslader. Klar. Plasma. Klar. Sveiper. Klar. Neste 4 kontroller foretas av androidene. Ja, og klar. Alle systemer er i prestart tilstand. 10% hovedmotor. Fotonskiftkraft om 10 sekunder fra nå. Vel, det er fint, Engel 2. Annen prøvestart tilfredsstillende. Ta ned alle prestartsystemer. Vel. Det beviser at vi kan starte skipet uten Darva Astra hvis vi er nødt. Men ja, jeg vil heller vente med å forlate dette planetsystemet. Det er ingenting å tjene på ytterligere utsettelser, kommandør. Jo, jeg tror nok likevel det. Ja, for det første så vil jeg ikke bemanne kontrollseksjonen med androider uten at det er helt nødvendig. Og for det andre så tror jeg nok Darva Astra snart vil ta fornuften fangen og vende tilbake. For det tredje liker jeg ikke å forlate et solsystem uten å ha tatt en titt på alle planetene. Dere er flere ganger blitt fortalt at utforskning av de indre planetene i dette systemet ville være svært risikabelt grunn av strålingen fra solen. Det er ingen vits å vente. Jeg er kommandør ombord på utfordringen, Engel 2, og jeg sier at vi får vente. Jeg skjønner ikke kontrollene på denne simulatoren. Den har ikke noen mulighet for å lagre opptak. Og det er ingen opptaksplate i spalten. Men når jeg rører ved starttasten, så får vi avspilt en scene fra planeten Paradis. Se her. Ser du? Solnedgang på Paradis. Ja. Er det ikke en vakker planet, Arv? Se på de farvene på himmelen. Ja, det er nydelig. Nei, se. En ny flokk dyr som går over sletten. Se den rare halsen, da, så lang. Solnedgang på paradis. Hva er det i veien? Nei, ingenting. Nei. La oss forsøke å få oss litt ordentlig søvn. Ja. Det skal bli spennende å se om opptaket fremdeles løper etter noen timer. Ja vel. Så prøver vi altså igjen. Okay. Men jeg tviler på at opptaket fremdeles løper etter så lang tid. Se nå. Ser du? Det er helt svart. Opptaket er slutt. Nei. Nei, det er ikke svart. Det er mørkt. Hva? Skjønner du? Opptaket varer fremdeles. Natt på paradis. Ja, visst. Ja, visst, du har rett,
slett, Astra. Se. Du kan så vidt se et dyr som beveger seg over sletten. Jeg forstår ikke, hvorfor har de gjort opptak om natten? Kanskje det ikke er et opptak, Darv. Hva mener du? Hva skulle det ellers være? Hei, stopp en halv minutt. Ja. Da vi kom inn, så slo jeg på simulatoren. Ja. Men ingenting skjedde. Akkurat. Så, 2 timer senere, da vi sov, vekket simulatoren oss med et opptak fra paradis. Nemlig, Darv. Det må være forklaringen. En time for at radiosignalet skal nå fram til sonden som ble etterlatt på planeten av besetningen av annen generasjon. Sondens kamera og mikrofoner aktiviseres. Det tar nok en time før bilder og lyd når tilbake til utfordringen. 2 timer alt i alt. Det er ikke noe opptak. Det er en direkte sending fra paradis. En time med lysets hastighet. 1100 millioner kilometer. Astra, paradis er en planet i dette solsystemet. Vi har funnet det. Vi har funnet paradis. Vi har sendt 9. episode av Operasjon Jordsøk av James Follett, oversatt av Jon Bing. De som var med, Telson Even Stormoen, Sharna Liv Osa, Astra Marianne Krog, Darv Svein Tindberg, Engel 1 Kari Rasmussen og Engel 2 Helge Reis. Den tekniske regien var ved Odd Johan Nilsen, og instruktør var Nils Nordberg.